Hei og velkommen til denne videoen i IKT PedMOOC, og denne videoen knyttet opp mot eksamensoppgaven i sammensatte tekster. Jeg heter Magnus Nord, og med meg så har jeg Ilka Nagel. Og hva vi skal snakke om i denne videoen? Det vi skal prate om, det så vi har fått jättemånga frågor kring eksamensoppgaven i sammensatte tekster. Och vi har tagit alla de här frågorna och sammanställt och vi ska försöka svara så utförligt som möjligt på dem här och nu. Så det blir en slags uppsummering av de frågorna som har kommit i diskussionsforum knyttat till examensuppgiften. Först och främst är det viktigt att si en ting. Vi prövar ju vara så praxisnär som överhuvudet i IKT PedMOOC, men denna uppgiven här är först och främst en examensuppgave där vi prövar att måla din professionsfaglig digitala kompetens. Det om du kan bruka detta i din egen undervisning eller brukar det för andra, det är självklart väldigt positivt, men det är först och främst en examensuppgave. Därför kan det kanske av och till føles lite konstigt. Men husk, skriv ned bak i øret, først og fremst en eksamensoppgave. Og Ilka, her har vi eksamensoppgaven. Den ligger inne i Canvas. Og som dere ser, så er det å velge, jeg har kalt en analog tekst. Det for å egentlig henspille at det er litt gammelt. Det må ikke være analogt i utgangspunktet. Det er flere som har forslag på andre typer tekster. Men at det finnes bare en teksttype, er sannsynligvis et suksesskriterie, for da kan du brife med at du kan håndtere og vise fram mange andre teksttyper. Så det at du skaper en pedagogisk merverdi med å tilføre flere teksttyper, og at de brukes på en hensiktsmessig måte i forhold til læring, det er i korte trekk hva denne oppgaven går ut på. Så er jo det. Alle lurer på hvordan skal jeg gå og angripe oppgaven, hvordan skal jeg få gode karakterer. Og da kan man egentlig bare sige det som Magnus redan har sagt, at det er viktig å ha vurderingskriterier i åtanke når du gjør oppgaven. Så blir du osäker, hva det er jeg skal gjøre her egentlig, hva det er som sensor tittar på. Så kan jeg bare sige, gå tilbake til vurderingskriterier, og altså, at det skal være innovativt bruk av teknologiske løsninger, at det finns et pedagogisk medværde med bruk av nye teksttyper, at det er varierat bruk av teksttyper, at det er hensiktsmessigt, at det er användarvänlig, altså det finns en gränssnitt som er lätt att förstå, at det er enkelt att komma åt, at det finns anpassningar i forhold til upphovsrätt, altså man får tänka på at man inte bara publicerar något som man inte har rättigheter till, at det er universellt, og at det finns en teknisk kvalitet, altså at dina bilder, ditt ljud og ditt video er av bra kvalitet, og at produktet du lager finns tilgjengeligt på nätet så at andre også kan bruke det. Det er to punkter som jeg vil ta, det siste punktet skal vi komme tilbake til om litt, men jeg vil trekke fram punkt 2 og 3. De snakker egentlig litt mot hverandre. For det, på den ene siden så sier vi at bruk en teksttype som er hensiktsmessig for å få fram dette budskapet, og så sier vi på den andre siden at du skal bruke mange, at du skal brife med at du klarer å håndtere flere teksttyper. Den oppgaven gir vi egentlig til deg, det er du som må balansere det, men på spørsmål om skal jeg bruke flere teksttyper, så svarer jeg alltid ja, for altså du skal vise din digitale kompetanse at du klarer å håndtere det. Men du skal på en måte ikke gjøre det for mye heller, altså bare gjøre det for å gjøre det. Så det er en viss grensesnitt her som vi faktisk overlater til deg å finne ut av. Så vis at du kan håndtere mange, men du må ikke nødvendigvis gjøre det samme på alt. Her kan du bruke forskjellige. Men hvis det er sånn for eksempel å knytte en skolisse, så er det kanskje lurer å se en video på hvordan du knytter en skolisse enn og skrive, så putter du høyre hånd der, venstre hånd der, og så videre. Altså du finner den gode teksttypen for å vise det du ønsker å bringe fram av et budskap. Her kommer vi til første frågan. Og jeg kan redan sige på forhånd, vi kommer å byte bakgrunnsfärg ved hver ny fråga. Så er det så at du kjenner den her frågan er ikke relevant for meg, så kan du bare spola fram, komme til neste färge og se hvilken fråga vi diskuterer der. Men här kommer första frågan. Varför väljer inte ni ut texter till studenterna? Gott spørsmål. Det är ett väldigt bevisst valg fra vår sida. För mye av det vi ønsker å se på i denne oppgaven
er din evne til å finne en tekst som kan transformeres eller remedieres til en ny funksjonalitet, og at IKT har noe å bringe til torgs, er noe som gjør at dette får en pedagogisk merverdi. Så mye av oppgaven, det er at vi ser at du finner en tekst som opprinnelig har en del mangler, som vi kan få bedre ved å tilføre nye teksttyper. Og ja, det kan være vanskelig, men her har jeg et kjempetips. Biblioteket. Bibliotekarer har som utdanning å hjelpe deg å finne den teksten du søker. Enten du bruker biblioteket på Høgskolen i Østfold eller ditt lokale bibliotek, det er egentlig det samme. Men hvis du gjør en bestilling på at jeg vil ha en gammeldags beskrivelse av hvordan jeg knytter skolisser, så kan de sikkert hjelpe å søke og finne den teksten for deg som er den originale. Det enkleste er ofte at du tar fra noe du kjenner fra før, og jeg anbefaler alltid at du tar utgangspunkt i et fag der du er faglig sterk, altså favorittfaget ditt, kanskje. Så det er helt bevisst fra vår side at du skal velge ut denne teksten selv, at ikke vi skal velge den ut for deg. Og det er kanskje også just det siste du sa, at det er viktig at du er den som kan ämnet. Hadde vi valgt en tekst, så hadde det kanskje vært en tekst som du ikke eller ett ämne som du inte vet så mycket om och det hade varit svårare för dig att göra ett bra jobb. Hvis jeg var verdensmester och knytte skolisser och du var nybegynnare på knytte skolisser så hade det blivit väldigt urettfärdigt. Yeah. Jag hade sannolikt fått en bättre karaktär för att jag visste mycket om skolisser, men du inte gjorde det. Det är något också grund till val av text. Det kommer nästa fråga. Och den gäller omfång. I ett tidigare video så har du sagt att analoga texter ska ha en viss omfång, men vad betyder det? Ja, och här är jag mystisk som vanligt. Med vilje så har jag inte skrivit att den originala texten skall vara 10 A4 sidor skrivet i Times Roman 12 punkt. Det är upp till dere. Men utifrån erfaring från att rätta examen tidigare så har ofte de som har fått en dårlig karakter, de eller har fått stryk på denne eksamen, de har tatt utgangspunkt i en alt for liten tekst. Og det vil si at det må ha et visst omfang. Denne eksamen er på 7,5 studiepoeng, og da er det liksom ikke greit å ta utgangspunkt i en stykk oppskrift på 1,5 A4 side. Så kan jeg også si det sånn at hvis du har en lengre tekst, så får du større mulighet med å briljere og bruke ulike teksttyper ut fra vurderingskriteriene i stad, der at du skal vise at du kan håndtere flere forskjellige teksttyper. Så du får fremdeles ikke noe fasitsvar av meg på hvor stort omfang må det være, men det bør, jeg vil heller si at det er nærmere 8 sider enn 2 sider i original teksten du tar utgangspunkt for, men så kan det hende at du har en originaltekst som er på 2 A4 sider, og som du klarer å gjøre så utrolig mye ut av, ja, da overbeviser du oss med det, men det er viktig at du får fram i refleksjonsvideoen din i tilfelle, og veldig synlig i produktet, den pedagogiske merverdien. Är det möjligt att lägga till extra information eller extra text i den reviderade uppgaven i förhållande till originaltexten? Alltså säga jag har faktiskt kanske en kortare text som original, får ju lägga till information. Självklart, det är ju det den uppgaven här består i. Det är en lite men där. Det är ett lite men, det är ju i förhållande till visst inte du har upphovsrätten på den originala texten, så är det viktigt att du inte publiserer den offentlig på internett for alle tilgjengelig, men det er helt greit at du presenterer den for læreren i faget og sensorene. Så hvis du har en tekst, så kan du for eksempel si at ja, her er det skrevet for lite om å knytte skolisser. Så du må skrive en mer beskrivelse av at det er forskjell på høyrehente og venstrehente når de skal knytte skolisser. Så da må du kanskje legge til mer tekst i teksttypen vanlig skreven tekst. Så det er lov til å legge på mer tekst i forhold til originalteksten tekst. Dette blir jo vanskelig å snakke. Men det mest naturlige i, og som selve oppgaven består i, det er at du legger til andre teksttyper som bilde, video, film, animasjon og så videre. Eller et sluttest. Eller et sluttest med quizzer og så videre. Selvfølgelig mange muligheter her. Så ja,
Svaret på det spørsmålet ja. Her går det absolutt an å legge til absolutt hva du vil, men her er det viktig å tenke på opphavsrett hvis ikke du har fått tillatelse å bruke teksten, eller ja, det var det jeg mente, at du har fått lov til å bruke teksten. Ja. Då kommer nästa fråga. Kan jag välja någon tema i boken eller måste jag ha med allt i räckefölj? Svaret är ja, du kan göra ett utvalg av temar. Men det som är viktigt då, det är att du presenterar i en fil till sensor det den texten du ska remediera. Låt oss ta ett exempel. Du har en naturfagbok där du ska bruka delar av sida 1 till sida 30. Då tar du ikke en PDF av side 1 til 30 i det du leverer inn. Hvis du sier at du skal bruke alt fra side 1 til 10 og fra 20 til 30, da gir du en PDF der 20 til 30 er borte, at du har side 1 til 10 og 20 til 30. Det er i den PDF-en du leverer, så det blir enkelt for sensor å sette seg inn i hva som er originalteksten, og så går jo sensorer videre til å titte på ditt remedierte produkt. Ja, så du tenker så at sensorer ikke står der og går gjennom originaler, men her finnes noe originalet, men hva finnes i min remedierte tekst? Ja. Så den ikke søker efter noe som ikke finnes. Vi vil se akkurat det sentrerte originalteksten som du har tatt utgangspunkt i din remediering, og vi har ikke tenkt å gå og titte gjennom svære bøker, eller gå og låne den boka selv på biblioteket. Du må levere til oss kjapt den teksten vi skal titte på som originaltekst. Då kommer vi til neste fråga. Læremidlet skal ha eksistert, men må det også ha vært brukt i klasserommet allerede, eller kan jeg som student lage et nytt læremiddel som jeg sen remediere? Det der synes jeg er et vanskelig spørsmål. Det må jeg bare si. For meg så føles det som om den prosessen blir veldig kunstig. Hvis du først gjørs på å skrive nå et dårlig produkt, eller dårlig anførselstegn da, som inneholder en teksttype, og så skal du remediere den til å bli kjempeproff, så du liksom også konstruerer en dårlig tekst. Jeg skal ikke si kategorisk nei, det kan du ikke gjøre, men jeg tror det er lett for oss å vurdere teksten, og vi stiller oss mer positivt til at du har funnet en gap, altså et sted. Her har en originaltekst et problem. Jeg skal prøve å løse det problemet med nye teksttyper. Det vil jeg absolutt jeg anbefale å gjøre, kontra å kunstig produsere nå en tekst. Men hvis du for eksempel er så privilegiert at du har vært lærer en del år, det er jo ikke alle studenter som har det privilegiet, men hvis du har vært lærer en del år, så har du sikkert laget en del kompendier tidligere, enten av ting du bare har produsert selv, eller som du har tatt utgangspunkt i hva andre har klippet sammen. Så et sånn type tekst ville jeg tatt utgangspunkt i, men dessverre, mange av de som fremdeles er studenter, de har jo ikke denne hylla bak seg med tidligere kompendier, så de må gjøre noen valg selv. Så det går an å ta utgangspunkt i en sånn kunstig tekst, men jeg anbefaler det ikke. Jeg klarer ikke å se for meg at dette blir et godt totalprodukt. Okay. Og da kommer vi til neste fråga. Kan originalet even inneholde bilder? Altså tekst og bilder. Ha flere teksttyper direkt fra bøyen? Ja, selvfølgelig kan det. Og det finnes jo nesten ikke lærebøker og kompender i dag som ikke inneholder en kombinasjon av skrevne ord og bilder. Og per definisjon så er jo det da en sammensatt tekst, for den inneholder to teksttyper. Så det tror jeg nesten alle originaltekstene så godt som, da er du heldig hvis du finner en originaltekst uten bilder. Så jeg tror nok de fleste må velge en originaltekst der det er en viss del av bilder. Oppgaven din blir jo da kanskje lage enda bedre forklarende bilder, lage bildesekvenser, lage videoer, lage lydutsnitt, og så bruke flere teksttyper som skaffer mer verdi. Men ja, du må sannsynligvis ta et utgangspunkt i en tekst som inneholder bilder. Men et godt tips fra meg i så henseende. Hvis du har en bok om skolisser fra 2010, og der inneholder den en del illustrasjoner i forhold til hvordan du skal knytte skolisser.
Det jeg ville gjort da, da ville jeg gått til biblioteket og spurt, du har ikke en bok fra 1950 eller 1960 som viser hvordan man knytter skolisser som tenkt tema da. Det kan være lurt å gå tilbake og håpe på at det var så dyrt å trykke gode bilder på tidligere trykksaker for eksempel, at det blir lettere for deg å vise den nye bruken av teksttyper. Jeg ville jo selvfølgelig ikke brukt en sånn super fancy ny webside fra NDLA med bilder og videoer som originaltekst. Som sagt tidligere, jo dårligere, mer gammeldags tekstbasert den er, jo enklere for deg er det å briljere og vise bruk av nye teksttyper. Da kommer vi til neste fråga. Hur stor skal den ferdige oppgaven være? Altså det er jo veldig svårt å oppskatte. Hvor stor den skal være? Ja. Nei, det har jeg ikke noe svar på. Igjen, ikke la den være for kort. Ikke la den inneholde for få teksttyper. Igjen, dette er 7,5 studiepoeng. Du må liksom føle litt på hvor mye er 7,5 studiepoeng i munnen, og så tenke på det resultatet du skal ha. Men jeg har fått oppgaver som har ikke vært veldig, har hatt en veldig lang remediert tekst, men at det har blitt en stor pedagogisk merverdi fra originalteksten, og man har klart å bruke forskjellige teksttyper. Men for eksempel, et eksempel, ved forrige korsvei så hadde vi veldig mange som remedierte matoppskrifter, og de lagde fancy løsninger, men de gjorde det på en matoppskrift. Og de lagde et slags TV-kjøkken der de viste mange forskjellige fancy måter å vise opp teksten på og sånt noe. De viste på en måte veldig mange teksttyper, men det ble alt for lite omfattende, og det ble heller da ikke gode karakterer. Så igjen, magefølelse, et visst omfang, men jeg sier igjen ikke sider eller antall ord eller noe sånt noe. Då kommer vi till publicering. Ett värderingskriterium är ju att man ska publicera sitt arbete offentligt så att andra kan också ha del av det. Och frågan här är, påverkar det slutbetyget, alltså karaktären, om man inte publicerar offentligt? Igen, vanskliga spörsmål. Detta här är ju en av värderingskriterierna. Det att det ska ha nytteverdi för andra i efterkant. Og jeg vil si det sånn, det teller ikke negativt for din karakter at det faget som du er sterkt i og innenfor det tema du ønsker å gjøre noe om, at det da blir veldig vanskelig å ta utgangspunkt i noe jeg har laget selv. Hvis du befinner deg på månen og skal snakke om månelandskaper, så blir det vanskelig for deg å ta med ditt private kamera og ta bilder av månelandskaper. Du har sannsynligvis ikke økonomiske muskler til å dra på månen for å ta de bildene. Så da blir det på en måte tema, bli med å bestemme litt dette her. Men knytte skolisser da har du en stor mulighet til å ta bilder og lage video selv av dette her. Og du kan publisere sluttproduktet ditt ut. Men det du skal tenke på er at hvis du har tatt utgangspunkt i en lærebok, og har med mye av den læreboka, ja, da skal du ikke publisere det på internett når du leverer eksamensbesvarelsen, for da har du tatt utgangspunkt i et åndsverk og gjort om det, og i utgangspunktet, hvis du skal publisere offentlig, så må du ha opphavsrettsmannens godkjennelse på det. Og hvis du tar utgangspunkt i noe som noen har opphavsrett på, men du har fått lov til å remediere produktet deres, og legge det på nettet for eksempel, da er det viktig at den mailen du har fått den godkjennelsen med, ligger med som vedlegg til eksamensbesvarelsen din. Jeg tror det er en bra vei til hva ser man på norsk? Det lider over til neste spørsmål. Ja, overgang. Bra overgang til neste spørsmål. Er det da så at om jeg ikke publiserer, så er det så at jeg kan att jag inte behöver fråga om jag får ändra texten, så måste jag upphovsrätt för det här. Ja, så hvis du typ tar utgångspunkt i en lärebok, ett gist antal sidor från en lärebok, remedierar innehållet där, putter på nya texttyper, ny text i skriven form, så kan du göra det utan att söka om upphovsrättsmannens godkännelse
hvis du bare leverer den inn som eksamen lukka. Det er da superviktig at den ikke er fritt tilgjengelig på internett på noen som helst måte. Hvis du gjør det, så bør du ikke søke tillatelse for denne bearbeidelsen du skal gjøre som dette her, fordi at dette er en skoleoppgave, og det er innenfor de rammene som du har lov til å gjøre om. Det ville vært en helt annen sak hvis det skulle publiseres offentlig. Er det i så fall viktig at man forklarer i refleksjonsvideoen hvorfor? Hvorfor man ikke har søkt eller selvfølgelig, ikke har kontaktet? Det er supert viktig i forhold til vurderingskriteriene å fortelle om vurderingskriteriene, og i og med at en av vurderingskriteriene er å publisere offentlig, så må du argumentere for hvorfor mitt tema, mitt innhold, min originaltekst ble valgt som jeg ikke kunne publisere offentlig. Og da er det selvfølgelig helt stuerent å fortelle at sånn og sånn, derfor gjorde jeg ikke det, men husk absolutt å fortelle oss i refleksjonsvideoen hvorfor du gjorde de valgene du gjorde. Bra. Er det ok at man bruker klipp fra YouTube i stedet for å lage en film selv? Som hovedregel så vil jeg si at det er alltid mer positivt å lage video, bilder selv i forhold til å bruke noe andre har laget. Igjen eksempelet mitt fra måneden. I visse temaer så sier det seg selv at det kan være vanskelig å ha bilder av månelandinga for eksempel. Du får uansett ikke gått tilbake til 1969 eller når de landet på månen og tatt bilder av det der og da, så da må du jo nødvendigvis ta noe som eksisterer. Jeg tror jeg personlig kanskje ville valgt et tema hvis jeg var god på det, som jeg hadde muligheten til å produsere alt selv. Men hvis du da velger et tema der det ikke er mulig å lage alt selv, så er det mer akseptabelt å bruke andre sitt. Men igjen, utrolig viktig å fortelle om de valgene i refleksjonsvideoen. Jeg tenker litt så her også, om man kan lage filmen selv, så er det så at man også viser at man har digitale kompetanser, at man kan gjøre det selv. Altså det viser også så at du kan, og ikke bare ta noen annens. Og jeg kan jo si at dette er absolutt anbefalt å lage videoene selv i denne eksamensoppgaven. Når vi kommer til den siste eksamensoppgaven, Flip Classroom, så er det et absolutt mål om at du må lage alle filmene selv. Igjen så sier mange studenter der at de synes det er litt kunstig. Ja, men det er kunstig, det er en eksamensoppgave, og det er først og fremst en eksamensoppgave som skal måle din digitale kompetanse eller din profesjonsfaglige digitale kompetanse. Den her frågan gäller med hela utformningen hur allt ska se ut. Ska det finnas en sorts fåside där man säger okay, det här temat och det gäller den och den målgruppen, eller räcker det att man säger det i refleksjonsvideon? Jag tänker att originaltexten den står ju för sig själv som eget produkt, och det remedierade produktet som bör också står också i för sig som sig själv. Så du trenger egentlig ikke noen sånn forside. Det som eventuelt bør legges til da, det er jo synlig, så vi ser eventuelle litteraturlister, eventuelle godkjenninger av bruk av teksten fra opphavsrettsmannen og sånne ting. Men vi har egentlig ikke lagt opp til noe annet enn at du skal levere en originaltekst, du skal levere link eller fil til remediert tekst, og så har du en sånn tekstrute når du leverer en fritekst. Og der kan du jo godt legge inn litt informasjon til oss, men det er ikke noe absolutt mål, for kommunikasjonen du som student skal ha med sensor, det er refleksjonsvideoen din. Det er i refleksjonsvideoen du på en måte skal presentere originaltekst og produkt og din refleksjon. Innebærer det at når jeg inte publicerar texten eller alltså mitt slutprodukt och det är bara sensor som ser det, så är det inte nödvändigt att jag anger skilder och sånt direkt i mitt slutprodukt, men om jag publicerar så må jag göra det. Jag vill väl säga att alla produkter som du jobbar med, så bør du ha med kildeanvisninger på en eller annen måte, om det er en informasjonsside til slutt i filmen, eller inne i teksten, eller sånt noe. I hvert fall i din remedierte tekst. Det var det jeg tenkte, ja. Hvis du har tatt utgangspunkt i noe andre har laget, så skal de refereres til, akkurat som andre akademiske tekster. Så det er så sett bra å ha noen slags side i slutet, det vil i hvert fall henvise til kilder og gi noen kredit til personer som har hjelpt til. Det vil jeg absolutt anbefale. Okay. Bra.
Og da har vi gått igjennom dagens spørsmål, og vi håper du har fått svar på de spørsmålene du lurte på. Hvis ikke, så still spørsmål under sammensatte tekster-modulen i Canvas. Yes. Takk for i dag. Ha det godt.